President. Interpellanten skal ha ros for å ta opp et svært viktig problemstilling, og det har han da også fått behørig ros for av flere her. Jeg oppfatter at han og statsråden langt på vei enig i problembeskrivelsen. Men der slutter også på mange vis enigheten, fordi at finansministerens svar går veldig mye langs de linjene vi kjenner, nemlig at i Norge så statsfinansene i orden, vi har ansvarlige budsjetter som bidrar til en rente som tilpasset omverdenen, og slik at valutaen heller ikke får de alt for store problemene. Men alt dette kan vi jo ikke påvirke selv. Men så sier også statsråden, og det har han jo gjort nå en tid, at vi avhengig av verden rundt oss. Og han bruker ordet ydmyk i forhold til det som skjer. Spørsmålet mitt jo ofte hvor dypt det stikker. Fordi at veldig ofte brukes begrepet om at budsjettene godt tilpasset den aktuelle situasjonen. Ja, president, det de. Men det spørsmålet som Gunnar Gundersen stiller, det om den politikken vi fører, tilpasset morgendagens næringsliv. For det nemlig morgendagens næringsliv, morgendagens inntjening, verdiskaping og grunnlag for velferdssamfunnet som denne interpellasjonen dreier seg om. Og da stiller Gundersen noen problemstillinger opp som han ikke får svar på. Finansministeren bruker lang tid rundt dette med økte kostnader. Det jo lønnsoppgjøret, det kan vi ikke gjøre så veldig mye med, selv om det finnes selvfølgelig innsatsmidler også der. Men den lavere produktiviteten et stort problem i sammenheng med de økte kostnadene. Og jeg må si, når vi snakker om utviklingen av arbeidsplasser i offentlig kontra privat sektor, så hører jeg også representanten Kristoffersen si noe som var omtrent slik at hun ikke egentlig trodde at dette kunne være riktig. Men Finansdepartementet tror at det riktig, og de forteller om at det riktig. Og jeg tror at de rødgrønne må endre sine manus i forhold til at det har vært en kolossal utvikling av arbeidsplasser. Det riktig, samlet sett fra 2005. Men hvis vi skal snakke om morgendagens næringsliv, så må vi se hva har skjedd i de siste 2-3 årene. Det jo den utviklingen som vi må ta innover oss. Og da synes jeg ikke at finansministeren besvarer dette godt. Jeg tror produktiviteten viktig, og ikke minst i offentlig sektor. Fordi at hvis vi kan bli mer effektive, mer rasjonelle i offentlig sektor, ja, så vil jo budsjettene gi rom for prioriteringer som kan gå inn mot å stimulere de private arbeidsplassene i form av bedre betingelser for næringslivet. Det akkurat den samme virkningen som det man får hvis man hadde brukt merbruken av oljepenger på den måten som det opprinnelig var tiltenkt, altså at man bruker 1/3 på forskning og utvikling, 1/3 på investeringer i infrastruktur og 1/3 i vekstfremmende skattelettelser. Alt dette ville bidratt til at morgendagens næringsliv hadde fått bedre betingelser. Det ville lettet investeringene. Gundersen snakket lite om skatt. Jeg skal heller ikke bruke mye tid på det, men det jo ingen tvil om at for eksempel formuesskatten svært tyngende for norsk næringsliv. Og, akkurat i øyeblikket den ekstra tyngende, fordi at vi befinner oss i en svak konjunktur, ordrenedgang, svakere resultater, bekymring hos bedriftseierne, men formuesskatten akkurat på det samme nivået. Så i tillegg så vil jeg ta opp en spesiell sak som ikke har vært omtalt, og den viktig for næringslivet. Det implementeringen av regelverk fra EU gjennom EØS i Norge. Det går utrolig sent, og grunnen selvfølgelig at det uenighet i regjeringen mange ganger, men ikke alltid. Ofte det stor enighet i Norge om dette, men allikevel så det en veldig
treghet i systemet, og jeg tror, president, at hvis dette gikk raskere, så vil det også være veldig nyttig for norsk næringsliv.